Så det som har gjort det bra med å bo her, da, som jeg også ser fortsatt, det som jeg synes var veldig bra, fordi jeg liker ikke... Det er veldig kjævlig med å være musiker, da. Man må liksom gjøre å pynte seg, og det var herlig så mye med det her, liksom, helt igjen. Ja. Når man gikk her, så kunne man bare ha på seg varmedressen og dra på skolen, og det synes jeg var helt fantastisk. Men jeg lurte litt på det i dag, for jeg har faktisk en varmedress fra den tiden jeg gikk her. Så jeg tenkte på, skal jeg ta på med den, kanskje? Og bare hoppet da ned på rutebilen, ned på stasjonen der, og så gå opp igjen på det. Rett og slett. Jeg gjorde det da. Nå skal vi spille en låt som vi kanskje har hørt på radioen, hvis vi hører på radioen. Det er rettighet til. Gjør de det? Ja. Da er det det samme hendt i ferd.
kalle det? Maskinlærer. Ja, teknikk. Ja, vet du hva? Teknikk. Vet du hva? Heter det da fortsatt? Ja, jeg synes naturbruk var helt oppe. Og så kom jeg til skøtten, og så lærte jeg å tenne bål på en måte. Og så var det jo grådig. Når vi gikk her, da var kuen der som er stall nå. Så da hadde vi jo fjøstell der. Da var det veldig fint. Noen kom til noen få ganger, så var vi på Reinsvoll for å lære om løsdrift. For det var jo ganske nytt og spennende når vi gikk her. Så det gjorde vi da også. Kjøpte vi da på hånden, da, til samme sted? Ja, det gjorde vi også. Det var tider. Har du fortsatt støvsuger fra kuen? Har du det? Da hadde du noe med snøt. Men nå skal vi faktisk opp i gamle traktorer, Kristian. Rett og slett skolevegen. For at hver dag vi bor på Eina, så vi hopper på bussen på Blili, der som vi bodde, eller vi bor jo rett og slett her nå. Og så kjører vi bussen gjennom Kolbu, og så kom vi da, som jeg sa i sted, så da gikk vi liksom opp i Enegata i Varmdres da. Og da, denne låten her da, den handler jo ikke om oss egentlig, men den handler da, det er liksom en som kjører bil akkurat opp i de traktene i Kolbu. Og han har jo skikkelig kjærlighetssorg, og det er noe vi alle her i rommet her kan forhøre oss til, for alle har hatt kjærlighetssorg. Det er veldig mange voksne som ljuger om det, men det er faktisk sant. Så det her handler om det. Og han kjører gjennom Kolbu, og han har rett og slett kassenspiller i bilen sin, og han hører på en som heter Willie Dixon, og hva er det, Lars Christian? Han er etter å få valde. Han er antagelig særlig rørig på Toten en gang. Men han hører på Willie Dixon, og har vondt i hjertet sitt, og når du kjører bil midt på natta gjennom Kolbu, liksom, på sammarsnatt på hell, rett og slett, og hører på Willie Dixon, da synger du meg på refrenget og alt. Og da synger du på engelsk, for engelsk er liksom hovedspråket for kjærlighetssorg, så nå kommer Kolbu.